Akkurat nå så lurer jeg på en litt ting. De som egentlig har en server eller et eller annet sånt, har... kan dere si... Jeg prøver å søke på norsk litt sin, sånn, men... de som har en server, kan ikke dere si... hva den heter, så... så kan jeg kanskje prøve å få egentlig taket, så får vi noe å se. Hva jeg får til? Jeg vet ikke. Jo, dere som vet, hvis dere vet om en offline server, gjerne si den til meg. Ok, nå vet jeg at jeg skrev join feil. Men likevel, de som har, og de som vet, kan dere skrive IP-en eller et eller annet sånt, server name, server address og sånn. Jo, yes. Ja, bare søk på... jeg vet altså, skriv i kommentarfeltet hvis dere vil ha meg spille inn på den. Jeg skjønner hvis dere ikke vil det, men i så fall... her er... de fleste her kommer ikke til å spille på videoene mine, men... dere får ta en liten oppsummering. Jeg kommer ikke til å legge ut den videoen som jeg gjorde nå, for at PC-en min den er litt sånn at den ikke vil helt... gjøre, men jeg har begynt å bygge opp et hus. Jeg sa at dere kunne gjerne velge hvordan huset kommer til å være, hvordan huset kan se ut. Jeg kommer også til å bestemme litt selv. Hvis dere er veldig seile til å skrive dette her, så kommer jeg mest sannsynlig ikke til å høre på deres forslag. Ok, flott. Ikke er kjent å bue. Da er det flott. Jeg har lært meg det. Må alltid se. Og ikke noe eksamt edderkopper, kun finne scary edderkopper. Er det noen som vet om en annen tekstepack? Så gjerne si den til meg. Jeg har veldig lyst på en ny tekstepack. Uten å daue. Det har vært utrolig dumt å daue akkurat nå. Men så klart så skulle vi spre seg og bli til flere. Ok, goodbye. Anyways, you must die now. Ok, takk. Nå skal jeg bare ta og banke livskiten ut av den der lille driten der, for å få sagt det rett mildt. Jeg kunne ikke ha sagt det mildere. Jeg har så mye blandet følelser med skeletten, altså. Skeletten? Det er ikke så utrolig vanskelig, men på hardcore, da blir det jo litt annet synsperspektiv, da, for at da dauer man på hardcore, da dauer, da mister man alt som man har, da dauer man på alltid. Man kan ikke spåne igjen. Au. Du creeper det, det gjorde faktisk ganske vondt. Men i så fall, det var veldig lille å si. Blir den alt for lang, så, og så er det problemet med å få sett den ordentlig sammen på sånn, så det var noe bare... hvorfor? Nei, jeg tror jeg trenger noe. Jeg kan nå skrive om de der kan svømme og hoppe opp på land, for at hvis de kan det, så må jeg skjønne meg inn. Jeg gjør det allikevel, så jeg får ikke skrive noe med en gang.